Ja, hallo. Det er Thomas Kemper, King her igjen. Pernille Sofie, jeg er utrolig glad i deg. Du betyr alt for meg. Og når jeg sier det, så mener jeg det. Du er en utrolig søt og morsom jente, det. Det er det. Jeg vil jo veldig gjerne bli mer kjent med deg og sånne ting. Fordi innerst inne her, i hjerterota her, så elsker jeg deg. Og det er ikke noe jeg bare sier. Når jeg sier jeg elsker en person, så gjør jeg det. Og det betyr alt for meg. Det synes jeg, i hvert fall. Så sånn er det. Det er litt sånn du er en råkul jente. Det er du. Jeg har ikke så mye mer å si. Det var bare den som er dedikert til deg, Pernille. Så jeg er i hvert fall glad i deg. Så vet du det. Da har ikke jeg mer å si akkurat nå. Så sånn er jeg. Hei, hei da.